I 1798 giftet Jens og Anne seg i Drammen. Men så viste det seg at Jens var født jente, og han var døpt Marie. Men når han eller hun ble spurt «Er du mann eller kvinne?», så var svaret «Jeg tror jeg er begge deler». På begynnelsen av 1800-tallet så var det en jente som skrev dagbøker. Og der fortalte hun levende om forelskelser i andre jenter. Hun het Petronelle Nilsen, og når hun var godt voksen flyttet hun sammen med en annen dame. De skrev testamenter så de kunne arve hverandre, og de levde sammen livet ut. I 1950 satte en modig gjeng seg sammen og startet den første foreningen i Norge som jobbet for homofile sine rettigheter. Denne organisasjonen har vi fortsatt, og i dag heter den FRI. På Skeivt arkiv på Universitetsbiblioteket i Bergen bevarer og formidler vi den skeive historien. Men hvordan får vi tak i denne historien, som har vært så usynlig frem til nå? Her er medieoppslag. Ja. Ja, og så her er internasjonale menneskerettigheter, her er konvensjoner. Det er ved at mange gir materiale til oss, så det kan bli tatt vare på for fremtiden. Vi får bøker og blader, bilder, plakater, kostymer, dokumenter fra organisasjoner, lydopptak, filmer og mye mer. Vi håper dere også kommer til å synes det er spennende å grave litt i den skeive historien vår.